En krigsseilers dagbok. Knut Nytuns historie 1940-1945 av Jon Michelet. Knut Nytun var maskinist og krigsseiler under 2. verdenskrig. Gjennom hele krigen førte han en detaljert dagbok over sine opplevelser til sjøs. Dagboken gjenfortelles her så å si helt uendret og uredigert, supplert med forfatterens forklarende og utdypende opplysninger om seilasen i konvoien og krigens utvikling. For å lese mer om boken, klikk linken under.